navn er Ida Sofie Skilmesæter. Jeg er 23 år og kommer fra vakre Molde, men bor i Bodø for å studere journalistikk. Grunnen til at jeg valgte journalistikk er fordi at jeg alltid har vært veldig utadvendt og alltid likt å møte nye mennesker. Å være journalist har hjulpet meg masse gjennom denne konkurransen, blant annet med å skrive gode blogginnlegg og møte pressen. Grunnen jeg meldte meg på Miss Norway er for å bli den beste versjonen av meg selv og få nye bekjentskap. Jeg er takknemlig for å ha fått denne muligheten, og nå vil jeg vise Norge hva jeg står for. Siden jeg var 18 år gammel har jeg jobbet på avlastning for funksjonshemmede barn. Min hjertesak er å stoppe diskriminering mot funksjonshemmede. Mange funksjonshemmede opplever å bli utestengt både på skole og på jobb. Jeg mener at funksjonshemmede skal ha de samme rettighetene og de samme mulighetene som alle andre. Ingen fortjener å bli utestengt i samfunnet. Videre i konkurransen vil jeg fortsette å fremme min hjertesak. Jeg gleder meg til å se hvor denne muligheten tar meg, og jeg håper at dere blir med meg på reisen.